Ja, da er det duket for ny forelesning. Og titelen på den forelesningen her, det er CPTP-VP-systemet i norsk og engelsk. Og det jeg gjorde forrige gang, det var altså å bygge opp CPTP-VP-strukturen, så et slags analyseformat, og da bruker jeg norsk først og fremst, så det språket jeg har illustrert oppbyggingen med. Men i den forelesningen her nå, så skal vi også utvide dette her systemet til engelsk, og sammenligne norsk og engelsk språkstruktur. Så det er opplegget for forelesningen. Vi tar og ser på det første eksempelet. Der har vi jo et eksempel på en slik CPTP-VP-struktur, så jeg har skrevet opp helt skjematisk her. Og hvis vi ser noe på noen eksempelsetninger som er laget her, altså vi kan godt se på den eksempelsetning A her, at hun lånt gitaren, så det skjer, så er det en setning som er innledet av en subjunksjon, så det er en undersetning. Så, og så de kanskje huset, så analyserer vi undersetninga på den måten at vi setter inn at i denne C-posisjonen, så alltid i undersetninga når vi har en subjunksjon, så står den, blir den generert, altså satt inn i C-posisjonen. Og så husker de fra sist da at i norsk så må verbet flytte fra V-posisjonen til T for å få tempus, T for tempus. Så tempus-T-ordning kan vi si, det skjer ved at verbet, det verbet som skal ha tempus da, så er det første verbet i sekvensen hvis det er mange verb, og her er det jo bare ett verb, så flytter vi det verbet opp til T, og så får det tempus, det smelter sammen med tempus, som vi husker sist. Og så er det også slik at vi obligatorisk må flytte subjektet fra subjektsplassen ned i selve VP-setninga, og så opp til spesifikatordet TP. Og det er alltid bare subjektet som flytter til den spesifikatordet TP-plassen. Det er det forskjellige forklaringer på, og den forklaringen som er nevnt sist, men ikke gikk noe særlig inn på, det er en forklaring som benytter seg av abstrakt kasus, men det kan du ikke gå inn på i den forelesningen her, eller på det kurset her, så det får de lese om i den kompendieteksten, eller aller helst i den teksten, hjelpeteksten, så å si, så jeg anbefalt at den overfaller jo i det 2003. Der er det utbrodert i stor grad. Men for å følge kurset, så er det ikke nødvendig å vette hvorfor subjektet er nødt til å flytte spesifikatordet TP. Det er nok å vette at det er nødt til å gjøre det. Så det er at-setninger, og generelt innføyde setninger. Hvis vi går til hovedsetninger, så har vi dem illustrert i B, C og D for eksempel. Lånt hun gitaren, så er det et ja-nei-spørsmål. Nå har jeg glemt å skrive spørsmålstegnet etter gitaren der i B-setningen, men der skulle det egentlig være et spørsmålstegn for å indikere at det er en spørresetning. Vi kan nå tematisere de direkte objektene. Gitaren lånt hun, og da ser vi at vi får, når vi tematiserer det direkte objektet, så er verbet nødt til å flytte den V2-posisjonen som vi nevnte sist. Altså V2-posisjonen er det samme som C-posisjonen. Og gitaren står i spesifikatoret til CP. Og hun lånt gitaren, der har vi en vanlig fortellende setning der subjektet står først, og der har vi også to flyttinger. Først flytter verbet fra V-posisjon til T-posisjon, og så flytte, og så videre til C-posisjon, som vi har her, og så flytte subjektet først fra subjektsposisjonen inne i VP-setninga, det er jo ikke vist her da, så til den spesifikatoren til TP, og så videre til den temaposisjonen, så er spesifikatoren til CP. Så hvis vi nå går tilbake til den setninga som vi har, så ser vi det at i den låntog gitaren, så vil verbet først flytte til T, og så videre til C, for i alle hovedsetninger så flytter verbet, definitivt verbet, til C. Så, og det er et viktig kjennemerke på hovedsetninger, at verbet flytter ikke bare til T for å få tempus, men det flytter også til C. Så det er egentlig hovedforskjellen på undersetninger og hovedsetninger. Undersetninger så flytter verbet maksimalt til T, aldri til C. Men i hovedsetninga så flytter det alltid til C, via til C, fra T. Og subjektet er jo nødt til å flytte dit, og så kan vi flytte litt forskjellige ledd til denne temaplassen, som blir spesifikator til CP.
Vi kan enten flytte objektet, som vi så, eller vi kan flytte subjektet videre til spesifikator CP. Så det står i kulepunktet der, norske hovedsetninger, verbflytting fra V til T til C, obligatorisk. Og det gir V2-fenomenet, altså det at verbet står på andre plass i en fortellernes hovedsetning. Ja, kan bare nevne det at i en spørresetning, altså den låntog gitaren, B-setningen her, så har vi jo ikke V2, der har vi jo V1. Så det er jo fordi at det redder ikke noe, noe annet som flytter til spesifikatoret CP, så det blir stående tomt. Og da er det V1. Ja, ta også en titt på setning E, F og G som vi har der. For der ser de, som vi også var inn på sist, at jeg har lagt til et setningsadverbial, ofte et predikatsadverbial av per, og så i G-setninga har vi begge to samtidig, at to ofte lånt gitaren av per. Og som vi sa sist, så vil et slik setningsadverbial, det blir venstreadjungert til T-merka. Et predikatsadverbial, det blir høyreadjungert til V-merka, typisk. Og i G da, så har vi først venstreadjungering til T-merka av setningsadverbialet ofte, og så deretter høyreadjungering av per til V-merka. Så vi kan ta oss og prøve å vise det der i strukturen her. Så altså når vi da tar det bare et utsnitt her for å vise setningsadverbialet. Så et setningsadverbial venstre adjungerer vi til T-posisjon, eller til T-merka, mener jeg, på den måten der. Og når vi venstre adjungerer, som vi så så vidt sist, så fordobler vi kategorien som vi adjungerer til. Så her er setningsverbialet adjungert til T-merka, og dermed så fordobler vi T-merka, og så legger til setningsverbialet. Og vi legger det til venstre for kategorien, så dermed kaller vi det venstre adjungering. Hvis vi ser på vi skutt litt i det. Skal vi prøve på også å illustrere det her til Per. Så er det tilfellet her. Hvis vi bare tar ut VP-en her nå, så vil høyreadjungering av til Per, det vil bli slik som det her. Til Per, og da ser vi at vi har høyreadjungert PP-en til Per til V-merka. Og vi gjør akkurat det samme som vi gjorde med når vi la til setningsverbialet. Vi føyer det til, vi føyer til PP-en, eller predikatsverbialet da, til på høyre sida av V-merka og fordobler V-merka-kategorien. Og da har vi lagt til, eller adjungert, predikatsverbialet til Per. Så det er metoden. Så vi utvider treet med adjungeringen når vi har setningsadverbial og predikatsadverbial. Ja, da har vi det. Så det er repetisjon fra sist. Så nå skal vi prøve oss å nærme oss denne komparative analysen, eller komparativ betyr sammenlignende, så det er en sammenlignende analyse av setningsstruktur eller syntaktisk struktur i norsk og engelsk. Og på skjermen her nå så har jeg skrevet opp en forferdelig grunnleggende prinsipp eller regel eller en førende idé, så jeg kaller det her, når det gjelder komparativ analyse i når vi utfører komparativ analyse i generativ eller innenfor generativ grammatikk. Det som er viktig å huske på, det er at generativ grammatikk, den er hele grammatikktenkningen er fundert på den grunnleggende siden at språket er noe som er medfødd. Altså det som gjør at vi er mennesker da, er i stand til å bruke språk, og forstå språk, og produsere språk og så videre. Det ligger biologisk nedlagt i oss, og det går i arv innenfor arten. Så det er fundert, genetisk fundert i oss.
Og alle mennesker har i utgangspunktet den samme grunnlaget for å bruke språk, ha språk. Og vi ser jo dyr, sant? Hester og kyr og så videre. Katter og hunder har ikke språk, sant? Det er mennesker som har språk, så det er noe som hører til arten menneske. Og vi har det samme, samme ferdigheter. Så utifra det så skulle vi tro at alle språk var lik, fordi at det er, språkevnen er fundert i det samme biologiske organet, kan vi si. Men nå vet vi jo det at språk er ganske ulik. Nå er de ikke fullt så ulike som de ser ut til, fordi at grunnen til at de slår oss så voldsomt ulike er at ordforrådet er forskjellig, men hvis vi går inn på den syntaktiske, grammatiske strukturen til forskjellige språk, så er den forunderlig lik. I alle fall mye mer lik enn vi skulle tro på forhånd, eller i utgangspunktet. Men fordi at generativ grammatikk baserer seg på det her grunnlaget om at språk er medfødd, så antar vi i utgangspunktet at når vi sammenligner to forskjellige språk, eller mange språk, så antar vi i utgangspunktet at de språkene har samme struktur. Og så antar vi at strukturen er forskjellig i den grad vi har en god grunn til å tro at den er forskjellig. Altså den førende ideen er, som det står i kulepunktet her, det er maksimal strukturell eller grammatisk likskap mellom to språk, dersom det ikke er gode grunner til å tro noe annet. Så det vil være på en måte en slik førende idé eller regulativ regel som vi bruker når vi foretar komparativ analyse innenfor generativ grammatikk. Jeg skrev opp noen andre punkter bare for å minne om kanskje noe som er selvfølgeligheter, men i alle fall strukturell likskap mellom språk er ikke uvanlig. Altså, det er ofte at språk faktisk er ganske lik i struktur, i grammatisk struktur, og som jeg nevnte i stad, de er ofte mer lik enn de slår oss i første omgang, fordi at som sagt, ordforrådet, orda i språket, de kan være voldsomt forskjellige. For eksempel ubeslektet språk, liksom kinesisk og norsk, har så godt som totalt forskjellige ordforråd, der orda ikke er beslektet med kranere i hele tatt. Og kinesisk da framstår for en nordmann så forferdelig forskjellig fra norsk. Men hvis vi ser på den syntaktiske strukturen i kinesisk og norsk, så er ikke forskjellen så radikalt stor. Så altså strukturell likskap mellom språk, det er ikke uvanlig. Det er ganske vanlig. Og norsk og engelsk også har ofte samme struktur, samme strukturelle oppbygging. Men så har jeg også skrevet her at strukturell likskap kan være skjult. Altså, det er jo egentlig et eksempel på det som jeg sa i stad, at forskjellig ordforråd, og det at orda ikke er slekt med kraner, og at vi ikke kan forstå orda, skjuler på en måte den underliggende strukturelle likheten som vi har imellom språk. Neste punkt, strukturell ulikskap mellom språk, er heller ikke uvanlig. Nei, det er kanskje ikke så forferdelig overraskende. Vi finner faktisk strukturell ulikskap mellom språk, og der vi har gode grunner da, til å tro at det er en forskjell i strukturen. Og så det siste punktet, men også strukturell ulikskap kan være skjult. Det er ganske interessant, og det skal vi se eksempel på når vi sammenligner norsk og engelsk. At nå og da så framstår norsk og engelsk så ganske lik, eller kanskje helt lik, men det viser seg at de er mer strukturelt ulik enn vi skulle tro utifra det vi kan observere. Så det å sammenligne strukturen til språk, det kan være en ganske slik frustrerende oppgave på mange måter, fordi at ting er ofte ikke det som det ser ut til å være. Så oppgaven vår er på en måte å prøve å finne strukturen til språket og sammenligne strukturen og se hva som er likt og hva som er ulikt egentlig på et mer underliggende plan. Ja. Da har vi en regulativ idé her. Her står det engelsk og fransk. Vi skulle se på norsk og engelsk, og vi har allerede sett på norsk, samtidig som vi bygde opp CPTPVP-strukturen. Og vi skal nå prøve oss å finne ut hva som er strukturen til engelske setninger. Er engelske setninger lik, ulik norske setninger?
Men utgangspunktet, det kan være nyttig å starte det arbeidet med å sammenligne engelsk med fransk. Og det gjør jeg med utgangspunkt i en ganske kjent artikkel, i alle fall kjent innenfor lingvistiske kretser, som kom ut så lenge siden, altså i 1989, av en fransk lingvist, heter Jean-Yves Pollock, der han blant annet sammenlignet fransk og engelsk, og foreslo en god del både likheter og ulikheter mellom engelsk og fransk. Da. Så vi skal se litt på hva Pollock fant ut, og jeg kommer til å basere analysen her av engelsk på det som Pollock fant ut i den artikkelen. Ja, med tanke på norsk, så vi husker det var et V2-språk, der V2 betyr at jeg fortellernes hovedsetning, så flytter verbet ikke bare fra V til T, men også via til C. Så verbflytting til C innebærer at vi har V2 i fortellende setninger. Da er det viktig å merke seg det første kulepunktet som står der på skjermen, og det er at engelsk og fransk er ikke V2-språk. Engelsk og fransk, hverken engelsk eller fransk, er V2-språk. Og hvordan vet vi det? Jo, den aller, aller beste signalet, indikasjonen på at det ikke er V2-språk, det finner vi hvis vi tematiserer et objekt eller et adverbial, for eksempel. For når vi tematiserer for eksempel et objekt, da, så vil vi ikke få verbet rett etter det tematiserte leddet, slik som vi får i norsk. Så når vi i norsk tematiserer objektet, sant, så vil det finite verbet, tempusbøyde verbet, vil alltid stå direkte etter det tematiserte leddet. Det er det som er V2-fenomenet. Hverken i engelsk eller norsk så vil vi få det. Der står verbet til høyre for subjektet, for eksempel. Så hvis vi tar 1A, og nå er jeg ikke noe voldsomt flink i å uttale fransk, men hvis jeg skal uttale den setningen der lel da, så blir det noe slik som det her. Jean embrasse souvent Marie. Den betyr, det som står under, Jean kysser ofte Marie. Der embrasse er det finite verbet, og souvent er et setningsadverbial. Hvis vi tematiserer det direkte objektet, Marie, da får vi Marie, Jean embrasse souvent. Så Marie blir tematisert, men vi får ikke verbflytting til C. Det viser at fransk er ikke et V2-språk. Så det er det første vi må slå fast. Og det samme gjelder engelsk, som vi trodde vi var inne på i forrige forelesning, at engelsk er heller ikke et V2-språk. Har ikke verbflytting generelt sett til C-posisjon. Ja, da kan vi se på den 1A. For hvis vi ser på den franske setningen der, så ligner den ganske mye på den norske, eller det ligner egentlig foresnare på norsk fullstendig, i og med at vi har subjektet, så har vi verbet, og så har vi setningsverbialet bak subjektet. Og i norsk så vet vi at den leddstillingen der, den oppstår fordi at verbet flytter til C-posisjon. Men i fransk så flytter ikke verbet til C-posisjon. Til fransk så kan maksimalt verbet flytte til T-posisjon. Så hvis vi prøver å lage en struktur her nå. Nei, nå var det feil penn. Så embrasse, det flytter fra V til T i fransk, må vi rekne med, fordi at det havner til venstre for setningsverbialet. Og subjektet, det markerer ikke her, men det kommer fra subjektsposisjonen i setningsvp-en og flytter obligatorisk spesifikator TP i fransk, så i norsk regner vi med. Da er spørsmålet, hvor står setningsverbialet souvent i 1A? Hvis det er slik at fransk ikke er et V2-språk, så vi har sett at det ikke er, så flytter ikke embrasse lenger enn til T.
Hvis det da er slik at setningsverbalet i fransk blir venstreadjungert til T-merket for eksempel, eller eventuelt til TP, så går ikke det an, for da har setningsverbalet ville havna til venstre for definite verbet som står i T. Altså, hvis vi bruker den norske regelen for adjungering av setningsverbal, venstreadjungering til T-merket, så vil vi få feil leddstilling, ordstilling, i den franske setningen. Det som er den konklusjonen som Pollock drar av det her, det er det at i fransk så er setningsverbalet ikke adjungert til T-projeksjon, hverken til T-merket eller til TP, men det er adjungert til VP, altså venstreadjungert til VP. Så en plass står der. Og da ser vi at hvis det er venstreadjungert til VP, som jeg har indikert her nå, så vil det stå kom til høyre for en plass. Og Marie står på objektsplassen lenger ned da. Så da får vi riktig leddrekkefølge. Og det er nettopp den analysen som vi skal bruke her nå da, at i fransk så er setningsverbialet, i hovedsak i alle fall, venstreadjungert til VP og ikke, som i norsk, til T-merket. Men når det gjelder verbet, en plass, så har jeg flyttet fra posisjon under V til T. Det får tempus på samme måte som verbet får tempus i norsk, nemlig ved å flytte opp til tempuselementet under T, og så da smelt sammen med det på den måten som vi sa i forrige forelesning. Så tempus-tilordning i fransk og norsk, det er det samme. Så altså, oppsummert, setningsverbial adjungering er forskjellig i norsk og fransk. Tempus-tilordning, eller mekanismen for tempus-tilordning, det er den samme i norsk og fransk. Det er oppsummert. Bra, skal vi ta så stryke ut det der. Så skal vi gå over på å se litt på engelsk. Ja, så hvis vi nå sammenligner den franske setningen 1a som vi har sett på nå, og den engelske setningen 1b, John kisses off Mary, så er ugrammatikalsk, så ser vi det at leddstillingen eller posisjonen mellom, eller posisjonen til verb og setningsverbial er forskjellig fra fransk til engelsk. Fordi at John kisses off Mary er ikke riktig. Vi har derimot det som vi har i 2b, John often kisses Mary. Så det typiske i engelsk er at setningsverbialet står til venstre for definite verbet i en vanlig hovedsetning. Så det er det typiske. Ja, hvordan skal vi analysere det? For det første, vi vet at engelsk ikke, heller ikke er et vetospråk, slik at kisses her kan ikke flytte C. Så spørsmålet er, har det flyttet fra V til T, eller står det i V? Og det er faktisk ganske mange ting som tyder på, ikke de setningene her nødvendigvis, for her går det ikke an å se det, men andre setninger tyder forferdelig sterkt på at det finite verbet i engelsk, altså det tempusbøyde verbet, det flytter seg ikke vekk fra V-posisjonen. Det flytter faktisk ikke fra V til T. Det blir stående i V-posisjonen. Og Pollock antar at setningsverbialet, altså often, det er adjungert til VP på samme måte som i fransk. Så Pollock antar at det er strukturell likhet når det gjelder setningsverbialer i engelsk og fransk, nemlig at setningsverbialer typisk er venstreadjungert til VP. Det skal vi, altså i neste forelesning så skal vi se at bildet er litt mer komplisert, i alle fall når det gjelder engelsk. Vi skal ikke snakke noe mer om fransk. Men når det gjelder engelsk, så er setningsverbialet ganske fleksibel med hensyn til plassering, men i alle fall den typen setningsverbial som vi har her, altså de verbfraserelaterte som vi ofte sier, de er typisk venstreadjungert til VP. Så for nå så antar vi at setningsverbialet er venstreadjungert til VP i engelsk, så vi antar for fransk. Så da kan vi ta oss og prøve å
tegne opp en struktur her igjen, så skal vi se. Da har vi TP, og nå er det strukturen for engelsk. Tempus befinner seg under T. Så har vi VP, og vi har det venstreandugerte often, så er venstreandugerte VP. Siden da kisses står til høyre for often, så ser vi det at det betyr at kisses er nødt til å stå i V-posisjon. Og da har vi en litt pussig situasjon her, fordi at vi har tempus befinner seg i T. Vi har et finit verb, eller et tempusbøyd verb. Så på et eller annet vis må ha fått tempus, og vi så det at i norsk så får verbet tempus ved å flytte T. I fransk så får også verbet tempus ved å flytte T. Men i engelsk så kan ikke det skje, fordi at gitt at setningsverbialet, så det er gode grunner til å tro, er venstreadjugert til VP, så betyr det at siden kisses står til høyre for det venstreadjugerte setningsverbialet, så kan ikke kisses flytte opp til T. Så hva er løsningen på det problemet? Jo, løsningen på det problemet, så da, eller i hvert fall en løsning basert på det som Pollock foreslår også, selv om den tekniske utformingen skiller seg litt ut fra det som Pollock faktisk foreslår, så vil vi si det at i engelsk så finnes det en alternativ, eller en annen tempus-tilordningsmekanisme. Det er ikke verbflytting. Fra V til T så er tempus-tilordningsmekanismen i engelsk, slik som det er i norsk og fransk, men det er derimot styring av tempus ned på verbet. Så i engelsk så er det en annen mekanisme for tempus-tilordning enn den vi har i norsk og fransk, nemlig styring. Og styring, det er ikke en type flytting. Så hvis vi nå kan se på et eksempel her. Altså, vi har i, skal vi se, her er det litt plass. Til skogs. I norsk så har vi ganske mange stivna genitiver. Forekjemper ganske mange substantiv, men til skogs er et eksempel på en slik genitiv. Altså, S signaliserer genitiv, kasus. Og det som gjør at vi har genitiv eller på substantiver, på skog, det er preposisjon til. Og til, det er en slik paradeeksempel på en preposisjon som tilordner genitiv i norrønt. Og det henger igjen i moderne norsk. Så til sjøs, til skogs, til havs og så videre. Så S-en som vi har der, det er genitiv. Og vi sier det at kapasiteten eller evnen til å tilordne genitiv, den ligger i preposisjon, og så blir det tilordnet via styring til skog, slik at vi får forma skogs. Så når genitivegenskapen blir overført fra til skog, da får vi genitivsforma skogs. Og det er altså styring, så er mekanismen her, er det vanlig å anta. Og akkurat på parallelt vis så vil vi anta at det er styring, altså styring uten flytting, så er mekanismen, så det er en slags mekanisme for å overføre informasjon nedover i treet uten å ha flytting. Så på den måten, på samme måte så til gir genitivsegenskapen til skog, så gir tempus, i det tilfellet her, presensegenskapen til kiss, og vi får forma kisses. Altså den tempusbøyde forma. Så det er analysen. Så altså, for å oppsummere helt kort, når det gjelder engelsk og fransk, så har de samme adjungeringsposisjon for setningsverbial, nemlig venstreadjungering til VP, men tempus-tilordningsmekanismen er forskjellig. Fransk har det norske, medan engelsk har en egen styringsmekanisme. Så ikke innebærer flytting av verbet. Og det betyr at verbet, det blir stående i V-posisjon, det blir stående i ro, og får da tempus via styring. Og da ser vi jo det at det viser jo at engelsk og norsk er forskjellig, fordi at i norsk, som sagt, så er tempus-tilordningsmekanismen er verbflytting. Så altså norsk har verbflytting for tempus, engelsk har styring for tempus. Så der er det en viktig forskjell på norsk og engelsk.
Ja, skal vi se, vi kan bla om til det neste bildet. Her har jeg egentlig bare tatt de to velformede setningene fra engelsk, 2B, John of and Kisses Mary, og 1A fra fransk, Jean embrasse souvent Marie, bare for å vise forskjellen i klartekst, så å si. Der vi i engelsk har setningsverbial, finit verb, og i fransk så har vi omvendt, finit verb, setningsverbial. Og jeg har sett opp et lite liten utsnitt av treet der, for å prøve å vise hvordan setningsverbialet da. For det første er venstreadjugert til VP, så egentlig skal det stå VP over der. Så skal det stå T-merket over der. Så både fransk og engelsk har altså venstreadjugering av VP av setningsverbialet til VP, slik at det har den posisjonen som vi har i treet. Men i fransk så får vi flytting av verbet opp dit. Men i engelsk, som vi nå markerer med rødt, så har vi altså styring av tempus ned på verbet. Så det er den enkle forskjellen, kan vi si. Så det blå pilen er fransk. Verbflytting, den røde pilen, det er engelsk. Styring. Så det oppsummerer egentlig bare det som jeg har sagt nå. Ja, da blar vi om. Her har vi et nytt tre, CPTP-VP3. Ja, det som er litt viktig å merke seg nå, det er at det, når det gjelder selve det overordnet treet, CPTP-VP, så er det ikke noe så helst grunn, i utgangspunktet i alle fall, til å tro at engelsk og norsk har forskjellig overordnet struktur med hensyn til hovedstrukturen CPTP-VP. Så vi antar at den overordnede strukturen er den samme i engelsk og norsk. Men som vi har sett, så er det en forskjell med hensyn til tilordning av tempus, at det skjer via styring i engelsk. Og for våre formål akkurat nå, så er det hovedforskjellen. Men når det gjelder for eksempel subjektet, så vil vi anta at der har vi det samme subjektet på samme måte i norsk og engelsk, er nødt til å flytte opp til spesifikator til TP for å få til abstrakte kasus. Så flyttingen av subjektet opp til spesifikator til TP, den er obligatorisk både i norsk og engelsk, og det er en strukturell likhet. Så, men med tempus-tilordning altså, en forskjell. Og når verbet i engelsk ikke kan flytte til T, så kan det naturligvis heller ikke flytte til C. Fordi at vi vet det, og det var vi vel inne på sist, tror jeg, at flytting er alltid nødt til å skje til den første relevante posisjonen. Så hvis verbet ikke kan flytte til, så er den første relevante posisjonen, så kan det heller ikke flytte C. For hvis det flytter direkte fra V til C, så vil det hoppe over en relevant posisjon, og det er strengt forbudt. Så det går ikke. Så når verbet i engelsk ikke kan komme seg til T, så kan det heller ikke komme seg til C. Og det betyr at engelsk kan ikke være et V2-språk. Så egentlig har vi ganske stor likhet mellom norsk og engelsk. Det vesentlige egentlig, det er det at tempus-tilordningsmekanismen skjer ved styring i engelsk, og verbet, det finite verbet, hovedverbet, det må stå i V. Det kan ikke flytte ut av VP-en. Så da har vi en viktig, rede på et viktig forhold ved engelsk, og engelsk sammenlignet med norsk. Skal vi se. Da skal vi prøve oss å se litt på undersetninger, og nå skal vi sammenligne undersetninger engelsk og norsk. Se litt på empiri først, på en del eksempel, så vi kan observere litt. Ja. Jeg begynner på en nummerering fra 1 igjen her. I 1 så har vi 4 forskjellige norske undersetninger, og i 2 så har vi 4 forskjellige engelske undersetninger. Og jeg tenkte at vi kan konsentrere oss om bare den første at-setningen, tror jeg. Fordi at
strukturelt sett så er det akkurat det samme vi har i B, C og D setningene nå innenfor hver gruppe. Det første vi kan observere, det er det at hvis vi sammenligner den norske undersetningen, atsetningen i 1a med den engelske i 2a, altså at hun ofte lånte gitaren, that she often borrowed the guitar, så ser vi det at de er ganske like, altså de er faktisk med hensyn til leddstilling, så er de helt like. I begge to så har vi subjunksjon, så kommer subjektet, så kommer settingsverbialet, så kommer definite verbet, og så kommer objektet. Så utifra den sammenligningen der, eller den observasjonen som vi kan gjøre her, så skulle vi tro at undersetningen engelsk og norsk var voldsomt lik i struktur. Men her har vi faktisk et eksempel på der observasjonen da skjuler en strukturell ulikskap. Og det er kanskje ikke så forferdelig overraskende, fordi at hvis vi nå for eksempel ser på setningsverbalet i norsk, ofte og often i engelsk, så når vi så på hovedsetningene nå tidligere, så vi det at det var en viktig forskjell mellom engelsk og norsk når det gjelder setningsverbialer. Altså de norske, de er venstreandugert til T-merka, så hovedregel, og de engelske er venstreandugert til VP. Og hvis de er det i hovedsetninga, så er det overhovedet ikke noe grunn til å tro at de er venstreandugert på noen annen plass i undersetninga. Så når vi har god evidens for at adjungeringa skjer slik den skjer i hovedsetninga, så vil vi anta at den skjer på akkurat samme måte i undersetninga. Utifra den overordnede regulative ideen som vi startet med. Så det betyr at ofte i 1a er venstreandugert til T-merka, med often i 2a er venstreandugert til VP, antar vi, utifra det der. Så er det også en annen viktig forskjell i, når det gjelder tempus, som vi akkurat har sett på, og det er jo det at altså lånte og borrowed, de to verba som er involvert, det er jo finite verb, altså tempusbøyde verb. De har tempus, og da vet vi det at i norsk så vil et finite verb, tempusbøyde verb, det får tempus ved å flytte til T, men i engelsk så får det via styring. Og igjen, når det i hovedsetninga er slik, så er det ikke noe grunn til å tro at det er på, en annen måte i undersetninga. Så vi vil anta at tempustilordning skjer på akkurat samme måte i hovedsetninga og undersetninga i norsk, og i engelsk så skjer det da på den engelske måten, både i hovedsetninga og undersetninga. Ja, og det betyr egentlig at til tross for at strukturen her ser forferdelig lik ut, eller vi skulle tro at den var forferdelig lik utifra at den har samme leddstilling, ordrekkefølge, så er det faktisk en stor forskjell på den underliggende egentlige strukturen i norske og engelske undersetninger. Sånn, der har vi et vi kan ta oss skisser bare litt raskt. Dette, det blir jo egentlig repetisjon, men vi kan ta norsk først, skrive med blått. At sånn, hva var setningen? Det var at hun ofte lånt gitaren, ja. Og hun må flytte opp dit, og lånt er nødt til å flytte og få tempus, og gitaren står på plassen sin. At hun lånt gitaren, og så ofte, det vil være da venstreandugert. Ja, nå blir det litt tettere, men det blir være venstreandugert til T-merka, slik at ofte vil da havne mellom ho i spesifikatoren til TP og lånte i kjerneposisjon T. At ho ofte lånt gitaren. Så det blir analysen til den norske setninga i 1a, og så kan vi se på den engelske i 2a. Og da prøver vi å skrive med rødt, og da får vi that, på samme måte som at står i subjunksjon, altså, står i C-posisjon, så må that stå i C-posisjon og subjunksjon that. Borrowed, ja, i engelsk er det slik da at verbet kan ikke forlate VP-en, så det må bli stående i V-posisjon. Så borrowed.
blir stående der, og det guitar, gitaren, altså objektet, står i objektsposisjon. Og ski, ja, der antar vi at vi har flytting på akkurat samme måte som i norsk. Det som vi har i Henoa, det er tempestilordning, sånn som vi så via styring. Slik. Så da har vi tempestilordning fra T ned på verbet. Slik at vi får overført preteritumsegenskapen i det tilfellet her. Og often, det er venstreadjugert til VP for settingsforbeholdet. Den blir venstreadjugert til VP, så vi får often der. Ja, det blir litt smått, men det skjer det. Altså, that she often borrowed the guitar. Så til tross for den forskjellen med hensyn til både setningsforbeholdsposisjon og verbposisjon, og dermed og da tempus-tilordningsmekanisme, så vil leddstillingen i norske og engelske undersetninger, den vil være den samme. Men internt i strukturen, når vi analyserer det, utifra de, ja, det vi har etablert, så vil vi se at leddrekkefølgen linjært blir den samme. Så det er altså et eksempel på at vi får en skjult strukturell ulikskap, at det ser ut til å være det samme, men er faktisk ganske forskjellig. Så det viser hvor lunefullt språket er. Vi prøver å lure oss. Så går vi over på hovedsetninga og prøver å sammenligne hovedsetninga i engelsk og norsk også. Og når det gjelder altså de norske hovedsetningene da, i tre, så da, nå har vi vært gjennom dem ganske mange ganger, så det trenger vi ikke å si forferdelig mye. Altså, hun lånte ofte gitaren. Her har vi jo, altså i og med at dere er fortellende setning, så oppfyller den V2-kravet, så lånte har flyttet fra V til T til C, og hun har flyttet fra spesifikatorposisjonen internt i VP, altså i VP-setninga, opp til spesifikator til TP, og i den A-setningen, og videre til temaposisjon til spesifikator til CP. I B-setningen så har vi tematisert det direkte objektet. Lånte har flyttet fra V til T til C, men i stedet for å flytte subjektet videre fra spesifikator til TP til spesifikator til CP, så har vi tatt objektet i stedet og flyttet det opp. Og C-setningen da, det er den velkjente ja-nei-spørsmålet, der vi flytter definitivt til verbet uten å fylle opp spesifikator til CP-posisjon, slik at vi får, egentlig får V1 da, i det tilfellet der. Så de norske settingene der, de er fullstendig regelrett i forhold til det norske systemet. Det interessante nå, det er de engelske i 4. Ja, 4A og 4B er fortellende setninger. Den første står subjektet først, og i den B-setningen så er det direkte objektet tematisert. Og så både 4A og 4B illustrerer, så er engelsk ikke et vetospråk. Altså det betyr at engelsk ikke har flytting til C-posisjon. Og det er det nest siste kulepunktet der det er ment å indikere det, bekrefte manglende verbflytting i engelsk. Altså, da tenker jeg først og fremst på manglende verbflytting til C-posisjon, altså V2-fenomenet. Og ellers så er det jo slik at siden often er venstreadjugert til VP i A-setninga, så viser den at borrowed er nødt til å stå i V-posisjon. Og det samme har vi for så vidt i 4B også. Often står til venstre for borrowed. Så gitt at often er venstreadjugert til VP, som vi rekner med, så viser også 4A og B at borrowed er nødt til å stå i V-posisjon. Borrowed forlater ikke VP, for når often er venstreadjugert til VP, så markerer det på en måte venstre grenser for
VP, så alt som befinner seg til høyre for åfen må da befinne seg innenfor VP. Så skal vi se litt på den C-setningen, for den er jo voldsomt interessant. Det er et ja-nei-spørsmål. Did she often borrow the guitar? Sammenlign det norske 3C med den engelske 4C. Altså i norsk så danner vi ja-nei-spørsmål ved å flytte det finite verbet til C uten å fylle opp spesifikator til CP. Hvis vi skulle gjort det i engelsk, så har vi måtte ha fått noe slik som det er, så borrowed she often the guitar, så er en helt forferdelig engelsk setning, sterkt ugrammatikalsk. Og det som vi får i engelsk, det er det som vi har i 4C, altså det som vi kaller for do support. Altså vi setter inn et supportive, eller et slags hjelpernes verb, do, for å danne ja-nei-spørsmål. Did she often borrow the guitar? Legg også merke til at det her do-support-verbet, som står i 40 her, did, står til venstre for subjektet. Og vi har antatt at subjektet står i spesifikator til TP i engelsk. Så hvis vi bare skriver opp her, så har vi antatt at subjektet, det flytter til obligatoriske spesifikator til VP, både i engelsk og norsk. Så she står i spesifikator til VP. Når da did står til venstre for she, så må det befinne seg utenfor TP-en. Og det vi har utenfor TP-en i skjemaet, ja, det er CP. Så did, så er et enkelt verb, og dermed en kjerne, det må stå i C. Det er bemerkelsesverdig på litt, i alle fall på to måter. For det første så betyr det at vi faktisk har enkelte verb, så i engelsk så flytter til C, eller så kan stå i C. Vi har sett at hovedverber, altså de tempusbøyde finite hovedverber, de kan ikke stå i C. De forlater ikke VP en gang, flytter ikke en gang opp til T. Men did i dette eksempelet her, det må stå i C. Hvis det er slik, så det er all grunn til å tro at she har flyttet fra inni VP-setninga og opp til spesifikator til TP. Og did, det er jo et typisk hjelpeverb, kan vi si. Slik, og det er generell en egenskap på engelsk, at denne restriksjonen så går på at verb ikke kan flytte ut av VP, gjelder kun hovedverb. Fordi at hjelpeverber, og det gjelder ikke bare du som hjelpeverb, det gjelder også andre hjelpeverb, de kan faktisk flytte ut av, eller de kan flytte opp til C. Og gjør det, og ganske ofte. Så det er den første tingen vi må merke oss, at det finnes faktisk verb, hjelpeverber i engelsk, så kan, så ikke trenger å befinne seg nedi VP-en, så faktisk kan stå så langt opp som C. Og det andre vi kan merke oss til, det er at måten å lage ja-nei-spørsmål på i norsk og engelsk er faktisk ganske lik. Altså, hvis vi ser borte fra det faktum at verbet er altså hovedverbet er fri til å flytte opp til C i norsk, slik som i 3C, men at hovedverb ikke kan gjøre det i engelsk, slik at vi er nødt til å ha do-support. Men bortsett fra det, så er selve mekanismen for oss å lage ja-nei-spørsmål, ja-nei-spørsmål i norsk og engelsk, det er den samme, nemlig at vi signaliserer ja-nei-spørsmål ved å ikke fylle opp spesifikator til CP, men sette et verb i C. Og det betyr ja-nei-spørsmål. Så mekanismen for ja-nei-spørsmål, det er den samme i norsk og engelsk. Det er bare det at det verbet som kan stå i C, hva type verb som kan stå i C, er mye, mye mer begrenset i engelsk enn i norsk. Det er forskjellen. Ja. Og så er det også en annen ting her, og det er det at, skal vi se, ta så visk ut, skriver om du support her, tror jeg.
Ja, se nå på did. Så jeg sa, så er did, det er jo den preteritumsforma, fortidsforma, past tense, av du. Så det betyr at det verbet, det hjelpeverbet der, eller du-support-verbet, det har tempus. Og det må ha fått tempus på et eller annet vis. Og tempus, det kan du ikke få i C. Tempus, ja, det må du få i T. Så på et eller annet vis så må du få tempus i T. I fransk og engelsk så får verba tempus ved å flytte opp til T. I engelsk så får hovedverba tempus ved styring fra T. Men styring kan ikke gå oppover, så dette må bety at du, eller did, det er satt inn først i T og så flyttet til C. Og det er det som er vanlig å regne med i engelsk, at i alle fall du, altså du support du, og modal hjelpverb, den blir satt direkte inn i T og får tempus, og så kan de og vil de nå da flytte C, for eksempel for å signalisere ja-nei-spørsmål, slik som det er tilfellet her. Så selv om did i det eksempelet 4C da, står i C for å signalisere ja-nei-spørsmål, så hadde det kommet fra T-posisjon. Og det får altså tempus i T-posisjon med direkte innsetting fra leksikonet og inn i T. Så flytter det etterpå. Vi kan prøve å vise det her i den, eller jeg skal prøve å bare oppsummere det jeg har sagt nå om setning 4C i engelsk, altså den ja-nei-spørsmålet. Så er did she often borrow the guitar? Så du blir satt inn i T og får forma did. Så flytter det til C for å signalisere ja-nei-spørsmål. She, ja, er jo generert nedi selve setninga, liksom både i engelsk og norsk, subjektet altså, og må alltid flytte opp til spesifikator til TP, minst, for å få abstrakt kasus, så det er en obligatorisk flytting. Så da har vi det, bare indikere med pila, bare for å gjøre det litt klarere. Did she often borrow the guitar, altså borrowed, det står her. Og legger merke til noe at, unnskyld, nå skrev jeg borrowed, men det skal være borrowed, did she often borrow, så borrowed, det er da den ikke tempusbøyd form, altså det er infinitivsforma, ikke finit form, så den skal ikke ha tempus, så den forholder seg ikke til T. Så det er oppslagsforma, borrow to borrow, så den blir satt inn direkte i V, og er på en måte grei. Trenger ikke noe mer, den skal ikke ha noe tempusgodkjenning, så det er ikke noe styring eller noe fra T til ned på verbet i det tilfellet her. Så tempus er noe sugd opp av du, så blir det did. Og så har vi objektet, jeg skriver bare det gitar, det G bare der for å indikere gitar. Did you often borrow the guitar? Og så har vi often, så da på etter regelen i engelsk er venstreindikator til VP, slik at vi får often inn der. Og da får vi did she often borrow the guitar. Så det blir den riktige analysen. Ja, så da har vi det. Så da har vi analysert ja-nei-spørsmålet, og bare for å repetere raskt. Selve mekanismen for å lage ja-nei-spørsmål er den samme i norsk og engelsk. Vi flytter et verb, det definite verben, fra nedi strukturen og til C. Men bortsett fra det, så er det en god del forskjeller med hensyn til tempus-tilordning, flytting av hovedverb, og så videre, så videre. Men for eksempel en slik ting som flytting av subjektet til spesifikator til TP, obligatorisk, det er felles. Så det er en god del felles ting mellom norsk og engelsk, men det er også en god del ting som er ulikt mellom norsk og engelsk. Overordnet strukturen er den samme, men adjungeringsposisjoner, flyttingsprosesser og så videre, og andre prosesser kan være litt forskjellige. Enkelte er forskjellige, andre er like. Ja, bare en rask bemerkning om
om hjelpeverb, for jeg sa så vidt her tidligere at ved siden av det her du support du, så vil også modale hjelpeverb, liksom can og will i engelsk, vil også, eller der er det også vanlig å anta at den blir satt direkte inn i T, og så kan den flytte til C nå da. Så can she borrow the guitar, eller will she borrow the guitar? I begge de tilfellene så ser de at can og will, det er ja-nei-spørsmål. Definitivt verbet, hjelpeverbet da, det modale hjelpeverbet, står til venstre for subjektet, og subjektet er nødt til å stå i spesifikatoriet TP, så can og will der er nødt til å stå i C. Så det er egentlig helt parallelt med ja-nei-spørsmålene i ved do-support. Ja, tenkte at det ikke skulle si noe om hjelpeverbet i norsk, fordi at utenfor det som står her i 6, og hvis vi sammenligner 5 og 6, så kan det se ut til at hjelpeverbet i engelsk og norsk er ganske lik, men i norsk så er det ikke vanlig å anta at hjelpeverbet er direkte satt inn i T. Der er det antatt at hjelpeverbet blir generert i en egen verbprojeksjon, ned om T, og så flytte til T, og eventuelt via til C. Men det vil jeg ikke gå inn på her, for det kommer jeg i senere forelesning. Men vi bare noterer her, observerer så å si, at de modale hjelpeverbene, illustrert her med can og will, de er, har på en måte oppfører seg på samme måte som du i do-support, med hensyn til, det her, med hensyn til tempus og mulig flytting til C. Ja, da er vi kommet til det siste temaet som jeg skal ta opp her nå, og det er negasjon. Altså, negasjon det er nekting, sant? Og nekting, det blir, eller paradeksempelet på nekting, det er å bruke adverbialet ikke på norsk, eller not på engelsk. Og når det gjelder negasjon, altså oppførselen til ikke i norsk på en side, og not i engelsk på andre siden, den er, må vi si, voldsomt forskjellig i norsk og engelsk. Så det er et eksempel på der norsk og engelsk faktisk oppfører seg og er strukturelt voldsomt forskjellig. Så nå skal vi se litt på det. Så først så ser vi på negasjon, altså ikke i norsk, og så etterpå skal vi se på engelsk. Så her har vi negasjon i norsk, og ja, jeg kan si det straks. Negasjonselementet ikke i norsk oppfører seg på samme måte som et helt ordinært setningsadverbial, liksom illustrert i 7a, ofte muligens heldigvis, altså hun lånte ofte gitaren, hun lånte muligens gitaren, hun lånte heldigvis gitaren. Så ofte, muligens og heldigvis, det er ganske typiske setningsadverbial i norsk. De er adjungert til T-merker i hovedsak, nå og da og til TP, men det skal vi se på i neste forelesning. Nå så opererer vi i det store hele med at de er generert så adjungert, venstreadjungert til T-merker. Hvis vi sammenligner 7a med 7b, der vi har negasjonselementet ikke, så ser vi det at ikke står på samme plass i strukturen, nemlig rett etter det finite verbet, slik så er setningsverbialet ofte muligens og heldigvis gjør i A-setninga. Det indikerer at de oppfører seg likt. Men det er klart at vi har sett at det er lett å bli lurt. Altså, nå og da så er strukturer kan se forferdelig lik ut når vi observerer den lineære strukturen, altså lederekkefølge og så videre, men så viser det seg at de egentlig er mye mer forskjellige lell. Det så vi jo på undersetninger når vi sammenligner engelsk og norsk, for eksempel. Så vi kan ikke være fornøyd på en måte med bare å sammenligne 7a og 7b, selv om 7b indikerer at det ikke er et oppførelse som et vanlig setningsverbial. Men vi skal altså anta at det gjør det. Så vi skal anta at ikke i 7b og er venstreadjungert til T-merket, eventuelt til TP. En ting så indikerer at ikke oppfører seg eller har egenskaper som et vanlig setningsverbial, det er at vi faktisk kan tematisere ikke. Ikke lånte hun gitaren, og da er det kanskje naturlig å slenge på en heller, altså ikke lånte hun gitaren heller.
Og det samme kan vi jo, vi kan også tematisere ordinære setningsforvalg, ikke så ofte, muligens heldigvis, altså ofte lånt og gitter nå, muligens lånt og gitter nå, heldigvis lånt og gitter nå, som både ofte, muligens heldigvis, kan lett tematiseres. Så slik sett så ser vi fra 7c at ikke oppfører seg på akkurat samme måte som de ordinære setningsforvalgene. Og vi skal se at not i engelsk overhovedet ikke kan oppføre seg på den måten der. Enda en ting så viser at negasjonselementet ikke da har setningsadverbial distribusjon i norsk, altså samme distribusjon som vanlig setningsadverbial. Det er vist i de setningene i 8, slik at i 8a og b så har vi visst nok så setningsadverbial, og her har vi et eksempel på der visst nok når det står til venstre for Jon, og Jon her, det er subjektet. Så i setningen Marit har visstnok Jon møtt en gang. Så her er Marit et tematisert objekt. Og Jon har dermed da flyttet maksimalt til spesifikator til TP. Det betyr at visstnok så er et setningsverbial må være venstreadjungert til TP er det tilfellet der. For det så vi jo sist at det er en mulighet, og vi skal gå nærmere inn på det i neste forelesning. I 8b så er fremdeles Marit et tematisert objekt. Jon har dermed flyttet til spesifikator til TP, og det faktum at visstnok står til høyre for Jon, indikerer at her så er visstnok venstreadjungert til T-merket. Så altså 8a illustrerer et eksempel der visstnok setningsverbialet er venstreadjungert til TP. 8b et eksempel på der setningsverbialet er venstreadjungert til T-merket. Og nå skriver jeg ikke opp strukturene her, men her kan de skrive opp strukturene. Eller prøve å finne ut strukturene for dere selv. Men både A og B er ja, greie setninger i norsk. Marit har visst nok Jon møtt en gang. Marit har Jon visst nok møtt en gang. Jeg tror begge to er grei. Så et setningsverbial det kan som hovedregel adjungeres både til TP og T-merka. Altså til begge fraseprojeksjonene av T-projeksjon. Og det er jo ikke så merkelig at begge to skulle være mulige adjungeringsplasser for et setningsverbial. Nå ser jeg det at hvis vi i stedet for å ha visst nok bruker negasjonselementet ikke, så oppfører det seg på akkurat samme måte. Marit har ikke Jon møtt på lenge. Marit har Jon ikke møtt på lenge. Begge to er grei. Altså, i den siste så må vi legge litt trykk på ikke, tror jeg, men når vi er det så er den god nok. Marit har ikke Jon møtt på lenge. Marit har Jon ikke møtt på lenge. Og i C-setninga, ikke Jon, ja. Det, utenfor resonemanget i det forrige paret, så viser det at ikke da er venstreadjungert til TP, men D-setninga, der det ikke står til høyre for Jon, den viser at ikke er venstreadjungert til T-merka. Så ikke har også den egenskapen at det blir venstreadjungert til både TP og T-merka, så to muligheter. Så det betyr at i norsk, så er ikke et vanlig, altså negasjonselementet, det er et helt vanlig setningsverbial, oppfører seg et vanlig setningsverbial, så kan venstreadjungeres enten til T-merka eller til TP. Og de eksempler som vi har her, der står altså Jon på den subjektsplassen her, altså har flyttet herifra oss opp dit, og ikke Jon, da har vi adjungering, venstreadjungering til T-merka. Jon ikke, da har vi venstreadjungering til... Nei, unnskyld, i det første tilfellet har vi venstreadjungering til TP. I det andre tilfellet, Jon ikke, så har vi venstreadjungering til T-merka. Så altså, oppsummert, negasjonselementet ikke i norsk er et vanlig, oppfører seg et vanlig setningsverbial, og har samme distribusjon og så videre, så gjør samme egenskaper i det store hele. Så skal vi se på negasjon i engelsk. Først 9a utgangspunkt, der så har jeg skrevet opp en typiske setningsverbial i engelsk, altså she often borrowed the guitar, eller she probably borrowed the guitar, eller she seldom borrowed the guitar.
Og i alle de tilfellene skal vi følge det vi har funnet ut tidligere, så vil often, probably og seldom være setningsverbal, altså venstreadjugert til VP i engelsk som hovedregel. Hvis vi sammenligner 9a med 9b, der vi har byttet ut setningsverbaler med negasjonselementet, det så vi gikk helt fint på norsk, men i engelsk så er det sterkt ugrammatikalsk. She not borrowed the guitar. Den er sterkt ugrammatikalsk, markert med stjerne. Så det betyr at det er en første indikasjon på at negasjonselementet i engelsk oppfører seg på en helt annen måte enn de andre setningsverbialene i engelsk. Så distribusjon til negasjon not er altså forskjellig fra setningsverbial distribusjon i engelsk. Hvis vi ser på 9c, she did not borrow the guitar. Ja, hva er det som skjer her? Jo, det som skjer her det er det at den setningen med negasjonselementet, den blir fin hvis vi setter inn did, eller do, altså do-support med andre ord. Så det betyr at når vi bruker negasjon, det er jo slik vanlig fortellende setning i engelsk, så er vi faktisk nødt til å ha do-support. Og det er en da forferdelig klar forskjell ifra de engelske setningsverbialene i A, der vi overhovedet ikke har do-support. Og så er det jo en annen ting som er forskjellig da i engelsk, og det er det at vi kan ikke tematisere negasjonselementet. Og det er vist i 9D. Altså når det gjelder vanlige setningsverbal, så er det rimelig å anta at de kan tematiseres i engelsk, altså often she borrowed the guitar, eller seldom she borrowed the guitar. Så slike vanlige setningsverbal, de kan også tematiseres i engelsk, ser det ut til. Men absolutt ikke negasjonselementet. Not did she borrow the guitar. Og det, om vi har do-support eller ikke, så er det akkurat like ille og tematisere negasjonselementet i engelsk. Og det er da igjen klar forskjell fra norsk. Hva indikerer det? Jo, det indikerer egentlig det siste er noen idé, det at vi ikke kan tematisere not, men kan tematisere often, probably, seldom, for eksempel, vanlig setningsverbal. Det indikerer at not faktisk ikke er en frase. For altså, hvis vi skal tematisere noe, så må det være prinsipielt en frase eller utbyggbart til en frase. For eksempel often, probably, seldom, de kan bygges ut til fraser og er der med fraser, altså very often, very seldom, eller et eller annet slik. Men very not, eller et eller annet slik, det går ikke an som not. Det er på en måte, er det grunn til å tro, er et ord på ordnivå. Det er ikke en mulig frase. Og det kan være forklaringen på at det ikke kan tematiseres. Så hvis vi nå ser på sammenlignet A og B, så tyder egentlig B-setninger her nå på, eller hvis vi nå sammenligner både A, B og C, og kanskje aller mest B og C, altså det faktum at når vi har not, så får vi reddet setninger ved å sette inn do, bruk do-support. Det indikerer at dette har et eller annet med tempo som gjør. Fordi at det så du i do-support gjør, det er også å bli satt direkte inn på tempus for å bære tempus. Og hvorfor må det bære tempus? Jo, det er fordi at tempus ikke kan bli tilordnet til hovedverbet. For legg merke til det at i A-setninga, der vi har setningsverbial, så er venstreadjugert til VP, så er det verbet som har tempus, det er hovedverbet som står bak setningsverbialet. Så det betyr at de adjungerte element, de forstyrrer ikke styringa fra T og ned på VP. Så selv om vi venstreadjungerer setningsverbial, liksom often, seldom for eksempel, til VP-en, så forstyrrer ikke det tempus-tilordninga i engelsk. Men B og C indikerer egentlig at not på et eller annet vis forstyrrer tempus-tilordninga. Så vi vet det at nå skriver vi bare en forferdelig enkel struktur her, altså tempus-tilordninga.
Den skjer via styring ned dit, og den må skje via styring til det nærmeste elementet. Nå kan vi godt adjungere ting, for adjungeringene på en måte legger ting litt på sidelinjen, så det forstyrrer ikke de prosessene, slik som tempusteordning og verbflytting og slike ting, blir ikke forstyrret av adjungering. Men hvis vi nå har en ny projektion her, vi kan kalle det en negasjonsprojektion, så vil det forstyrre tempusteordningen ned på verbet, fordi at avstand fra T til V blir for lang. Så hvis vi har, ja, det må forenkle strukturen litt, men hvis vi har en ny projektion som ligger mellom T og V, så vil det blokke tempusteordningen fra T til V. Og det er god grunn til å tro at det er det vi har, og det er også god grunn til at notta er kjerne i denne neg-projektionen. Og vi vet nå fra 9D at not ikke har fraseegenskaper. Det er grunn til å tro at det er et enkelt ord, og det betyr at det er typisk den type ord som kan være kjerne i en projektion. Så hvis vi har en neg-projektion her, så er not en meget god kandidat til å fylle den kjerneposisjonen. Og dermed så vil det not blokke tempus-T-ordninga. Ja, hva skjer når vi har blokkering av T-ordning? Ja, da får vi du. Og her har du fått preteritum, så vi har did, og vi får did not. Så det er løsningen her. Altså, hvis vi nå antar at negasjonselementet i engelsk er totalt forskjellig fra negasjonselementet i norsk, ved at negasjonselementet i engelsk faktisk er kjerne i en egen projektion mellom T og V, så får vi forklart de data her. Og dette er en analyse som er basert på den artikkelen av Pollock fra 1989 som jeg refererte til tidligere. Så den antakelsen om at notta er kjerne i et slik neg-projektion, det forklarer hvorfor 9D er ugrammatikalsk, og det forklarer også forskjellen på 9A og 9B, og det forklarer også forskjellen på 9B og 9C. Så den antakelsen her, den forklarer egentlig mønstret. Så da kan vi se på det. Så dette er en oppsummering av det som skjer. Så altså nå har vi engelske strukturer, jeg tar bare små utsnitt av trea, men altså når vi har ordinære setningsverbal, så often og seldom og så videre, da vil vi få tempus-T-ordning fra T ned på V, og i og med at setningsverbalet er adjungert til VP, så forstyrrer ikke det noe så helst. Men negasjonselementet i engelsk, det er kjerne i en egen projektion, som ligger sant, og blokkerer mellom T og V, slik at tempus-T-ordningen ikke kan skje, og vi får do-support. For se her at i det tilfellet her, i det første tilfellet der vi har et setningsverbal som er adjungert, så vil styringen først, vi kan skrive med blått her, den vil først gå ned på komplementet, og så vil den følge projektion nedover på verbet. Så når vi adjungerer setningsverbalet til VP, så har vi fremdeles en VP på toppen, så den første projektionen etter det som styrer, nemlig T, det vil være samme kategori, så det som skal styres, nemlig verbet. Så det følger bare projektionen, så det vil være det nærmeste elementet, og det er det som skal til for å få styringen til å gå i boks. At det som er styrt, det må være det ligger nærmest styreren. Og da er det irrelevant hvor mange ting vi adjungerer til VP-en. Men her så er det nærmest som blir styrt fra tempus, det er neg-frasen og nettopp ikke VP, så det her blir det for lang avstand ned til VP når neg-frasen ligger mellom. Og dermed så får vi altså ikke tilordnet tempus, og vi er nødt til å ty til do-support. Så tempus-tilordningen blir blokkert i negasjonstilfelle. Så der har vi da forskjellen på setningsverbal i engelsk og negasjon i engelsk. Men i norsk altså, så vil negasjonselementet oppføre seg som setningsverbal. Vil kunne være adjungert på den norske måten, enten til T-merke eller til TP. Og neste gang så skal vi se nærmere på setningsadverbial, fordi at nå har jeg, akkurat når det gjelder setningsverbial, så har jeg forenklet fremstillingen en god del, så vi skal se litt på
finse litt mer på setningsverbialer neste gang. Så da er vi ferdig. Ha det bra.